Og det ferie at tala om den 17. parsten, eller 17. helt av kapittel 9 i Johannes evangelium. Jeg har tåsa om den 4. parsten, kan si at de 23 første versene i hesen kapittelen senast, og nå tar ikke resten av hesen kapittelen. Hesen kapittelen handlar om en mann som var født blindur, og Jesus hittar han utanfor tempelet, og han fyrir iver til hans og han grøyer han. Han gjør honom sjånene attor. Han synes mer å være en byttare, og det som det var det at den dagen han gjør det han fruskan, ta vi sabbator, og tog kom han attor og strøy vi farisererne, og eisenheten her med avren, som var blitt fruskor, som sitter blindur alt sitt liv, han fikk en motgång, kan man si, på en av veien, og til det som vi tar høyre om, og i hessen her første versene som vi les, og det enda som vi tog ut den 4. pastoren, at han av farserene har lukket som transport han om etter her, så sender de øsene på etter foreldrene og tjonen, og spør jeg teg, men teg rettelig bensin, og teg vil ikke være kort ur synagogene, teg hadde farserene annars ansett, at teg som ville gjøre Jesus som Messias, teg skulle være kort ut ur synagogene, stendet da, og teg ville teg ikke, og tog søtte teg vi farserene at spyrje han sjølvan om det her, tog at han nå gammel, spyrje han sjølvan til det som stender i det sørste versen som les senest, vers 23. Og så skulle vi ta halda fram, og jeg skal lese det første verset her, til vers 24, og i 19. kapitlet, og her stender så at foreldrene har sagt at det spyrje han sjølvan, så stender så løs, og i vers 24, ta kjente noe ærofer på etter mannen, og i blindur hei vere, og satt vi han, «Gjøv gode dårdna, vid vita at hesen mevor syndare». Aktor her, som ofta fyrr, så vi at heser farserar, tar vilt og ikkje gauteka Jesus som Messias, som god komnan og i holde. Og tog sier der, vi hentan her, jeg må si herlige, vi hentan her mannen, hentan eiersmann, som har bare haft sjånene, og kanskje nekker få timer, vi vet ikke akkurat hvordan lunsj det er i middelen, men og sett inn åan, og sier vi han her, gjør gode dårdene, vi vet at hesen med syndare, altså til å si Jesus, og til å si at han tar vita at han en syndare, så tenker det ut fra tog at han har brått sabbatslovene, og jo ikke vitande om det at tar har en nekst større synd enn ødel, kan man si, vite at tar vreka av Kristus. Hva se at tar våre heser her klok og farserene som kjente skriftene og som visste alt, helt og tar. Og tar vil det her andre mannen at gjøre gode dårdene. Og det viser også noe til han blindløyga som hese mennene var i. Hesen her kapittelen, som vi midt i, la meg lukka nevne til øysene, han, trykk vi jeg hadde nevnt det senest, hever Johannes valgt, vi heile antans veløyeng, bortsett ur mongon øyla nekvon øron hendingon som fører fram ved Jesus, og det som han gjør det, for å vise hendan her sannløygan, det her monen, kan vi si, i midtelen til å være blindur og å suttja. Og så det gjør det vi en manne som har haft likamlian blindløyga, og som har finnet sjånene, og så viser Johannes at vi tog andalega fyrir eia, for å vise monen i midtelen andalian blindløyga og andalian sjån. Og så tar han, eller tar farserende spyrir, sier det her vi han, sier han i vers 25, stendet da. Han sverar, som han sverar, om han syndare, vet det ikke. Og vet det, at som var blindur, suttje nu. Efter her kommer en underfotler vittnesborder fra hessen her blinda mannen.
Han visste ikke så nek om Jesus, ja, han visste rundt faktisk ikke om Jesus, men han visste hvert var hent vi ser. Det kom til ønsken teka fra honom. Og sånn det eisen vi tøymon, for jeg færa ut til antall jo myndene som heter her og viser okken. Sånn det eisen vi tøymon mennesken som og i einfalde hjertasøns teka imot Jesus som tar det personlige frelsere, som vera frelst og gengen underhettar hentan her båskapen om at vi trykva Jesus, så først et evigt liv, så er du frelstur, du en himmelborgare, du kommer hjem til himmels, og en dagen, det først henne fra. Slik mennesker, de får en sannføring, som ønsken kan teka fra dem. Lyka mykje, hvordan vel det vil argumentera og imot tog. Det ikke alt som lyka velar, det ikke alt som lyka känna skrifterna lika väl, som läser lika skrifterna, som studerar där, gänga och högre skolan kanske, och bliva godfröjningar, och så framvägs, så gott som det att känna skrifterna, det är något som god eller ja, Herren inskjer vi skulle som tryggvande komma känna han bättre vi att läsa och i skriften, så det är omätligt gott. Men det är inte det som frälser oss, att vi kommer att känna skrifterna så väl, och tog kommer vi att bliva godsbød. Nei, det er vi einfaldare trygg av Jesus, og det er så størst at det er så løs, at man skal ikke lese seg til det, men at vi skulle tryggva. Og jeg hørte ofte en gamla mann, som jeg kjente vel, nevna akkurat hetta verset, da han vittna i, og tar man tog seg om andalige ting vi han, ta citerer han ofta akkurat hetta verset, vers 25 og Johannes 9, hver det stender hette her at «Ocht vøyte, at som var blindur, suttje nu, og te kunde ønsken teka fra honom, eller teka fra nøkron, som hever tro av Jesus». Så stender det i vers 26, tar seg nå aktor vi han. Hva gjør det han vitte? Hvordan let han opp eget høyne? Tar det som vilje ikke djevast vi er sånn her, og jeg tror ikke til at tar rundt at gjøre alt for å få hentan her mannen at færa ivast og at vinkla og i sånne trygg det her kanskje, og rundt å få han at lette være vi at suttja sånn deg opp til Jesus for det om han finner sånn i eget oppleten. Men her spyrir jeg da så gosse rett her. Gosse let han opp egetøyne. Aren høttar altså ikke vilja gautidsda, men det ser ut som tar vera nøtter i hesen versen her. Man sier, at vi genka at hesen meveren, han vær våren grøttor. Det her vær jo essont 4, tei ødel, hesen her meveren som jeg sier til altså et loiv, og bytta her i bøynon, og her i synagogene i Jerusalem. Og ta tar spyrir det her, hva gjør det han vitte? Hvordan let han opp egetøyne? Ta sverar han i vers 22, han sverar i tøymon. Jeg har langt sagt til kun det, og tid lust av ikke etter. Hvor vil jeg tid høyre det opp at la tid vi at være lærersvenner hansara? Vi synes ikke at hesen her meveren, som sagt, just var våren fruskur fra en blindløyka, og som gjør det til at han var en neier spytter, kunne vi sija, og hei visste lyti om løyve, og til han var føtter blindur, og så framvis kunne hola i om det. Men hese meveren hei finnje et nytt løyve, kunne vi sija, vi til at han finnje en likamlig ei oppleten. Han hei finnje dirve, og han veit at han hever sannløykan. Han veit hva det hentvisar, sjåvand. Og han gledest om etter. Han veit at han har haft vi en mann at gjøre som fra gode. Det var det som han sier i langt fram i kapitlen, at han profetor. Han en som kommer fra gode. Han en som profetor. Eller som profetor. Og tar han så spiritar, eller sier vittar, her, la spiritar, atla tid vi er vera lærersvøyner hansara, så tidsi det som han visste jo helt vel at det atla og der, altså ikke. Det tidsi akkurat som han hur hotla vera sin sporskor vittar, og han veit vel her at
det kunde då inte funnit på. Det vill säga att ja, han är sporskor, men vi så inte ösen till att han är finche ett nytt syne av på livet, ett nytt drive, och han är glädjor och så framvägs. Men hvordan det vi har som mannen? Kan läsa vi så, la meg läsa vers 28 og 29, her stender. Ta skjelta og tøyr han ut, eller ta skjelta og tøyr han, og søtt då. Tu lærersvøyner hans herre, vid lærersvøyner Moses her. Vi Moses har god tala, ta vida vid, men hesen, hva han vita vid ikke. Det ser nästan ut som att har lyckas som blivande synder öskimlar. Ta vet inte kvartar skulle säga eller göra vi enda mannen. Och tog för då bara att ongar grundgövingar var efter att tala vi om, så för det bara att skältan istället för. Och tar så vi en 2 års lärarsvänner hansara. Det här han visst helt inte motor att vara, och nokta är helt inte fyrtoj som vi så ger. Høyast det at han ikke har sagt det at han var lærersvøyner hansara. Men vi skilja av sammanhengen her at han var omøytelig glad for det som var hent honom, og fegen ville komme å kjenne Jesus bedre. Og farsierne tar ble vi å sette Moses hakst, så gav med som han hei vært, og hei givet av Moselov, så ble tar vi at tryggva av Moses, heldur annan tryggva at han, personen som Moses hei tale om skulle komma, Messias som einafyr skulle komma. Og det hei Jesus og Øysen sagt vittar, ta der fyrr, og i kapittel 5 leser vi om at her, der Øysen kommer fram ved Hesen at han tro på Moses, og her sier han i en verse i kapittel 5, som vi har vært inne på at vi var her, at og i vers 46, stendt så løst, tog tro og tid Moses, så hadde de tro mer. Det jo om meg han hever skriva. Så vet så att Jesus han sverar dem eisen i aktor, og visste dem hvordan skøyver det var, tar ikke ville trykke av han, men heller ville trykke av Moses, og halda seg til alt det som stod i det gamla testamenten, og ville du ikke trykke å hente nødja bådskapen som Jesus var kommet vi som Messias. Og i hesen før noen, og i hesen her versen her stender jo, som vi løser, at der sier, vi Moses har jo god tala til videre, men hesen, hver han vita vid ikke. Det utroligt at det skulle bli vi at sige det her, at Jesus sier Ginji middeltøy, han tala og i tøymavis vittar, og vurstøymon og aktor hver han er. Og tøy der så sier hettar, og i hesen versen her, hesen, så tidsis det som at ikke en gang vil du nevna navnet av honom. Tar var nyrande og vannvirande i vi 4 Hamsens frelsere som var kommet her nyer, og som øysene var til røyar, at takk imot i øynene kvarjon som ville komme til hans herre, øysene sjølvande, tøyme som var farserer, og vi vet øysene om omkring Adam som kom til trykk for Jesus. Vi kjenner jo Nicodemus. Men Tøyre har sagt det her vi igjen i vers 22, at det kven videre vet ikke, så sverer hesen meveren Aktor, jeg skal lese en sånn lytla tale som han helder i 4 i noen versen, fra vers 30 til 33 til sensoløys. Meveren sverer i tøymon, det til løye at jeg ikke vet hva han og han jo lært opp ei og møyne. Vid vite at god høyrer ikke sintarer, men øytas onker han og gjør vilja hansara, han høyrer han. Det avhørst så langt høymeren hever stegi, at nekkar hever lært opp ei og ans, og i vær blindor. Vær hesen ikkje fra gode, kunde han ikkje gjørst. Sera grøyer vittnesborder, som hesen her blinde medveren som har finnet sjånene atter, kom vi her, og her var det at tar skjeltan ut,
Og vi kan huske okkur hese støvene, vi hese mannen noen som vi kanskje kunne løyve okkur framvis og kalla en eiers byttare som han har vært i alt sitt liv og har vært blindur, men har finnet sine sjøen aktor, som ikke var rokna av fire nekka kjærlige og i samfellan. Han støyer oppe møter hessen her hakstå, til haksta atrona var lia mynduløygan som vær og i landen, farseeren. Og han sier bønt opp i egen i Adam, det som han også er beg omtøyer, og eisne grøyde om sera kjøtt, eller sera einfalt, og gått fra hva det er som var hent ved hånden. Og det er selv om det tog at oppliving og sannføring hans er så sterk. Han har opplivet som nekv ved Jesus, at han legger ikke ui, og er ikke bensjen fire, tog som foreldrene hadde vært bensjen fire, at øyne kvør og gjøtta i Jesus som Kristus skulle være kordur ur synagogene. Det ser ut som han har finnet et nytt møt, et nytt liv, kunne vi sige, og vittnesbord hans er einfaldur. Det ser også ut til at han kjente nekka til Gamla testamentet. Han sier i en av versene her til vers 31, her han sier, «Vid vita at God høyrer ikke syndarar, men øttas onker han og gjør vilje hans herre, han høyrer han.» Og det her er bøgnløys, kan vi si, fra Gamla testamentet, at det var vitan som vi at God, han hørte ikke teg, eller ville ikke ha vi teg å gjøre, som stod hun møter. Og det er det som han liksom ender gjør her. Og han viser bare at det heter at Jesus har ikke kunnet gjøre dette, var han ikke fra gode, som han sier her. Som var så pura rakt, og som var så, vi kan si, så selvsagt. Og lad meg så lese vers 34. Og samrøvan, eller tjekje i middeldør, helde fram, og tar farsierne, tar svære hånden til han hilde seg lyttel og talene her. To som er føtter i synd, atler som du erst, to atler er lærer okkon, og så stendur, og tar råko han ut. Det tidses som at betre prøvgrunden fire at Jesus verilige er goddomligur. Større ver motstøvan og mot i honom fra farseerne. Her stender det som evren som et lysande vittne om hva var hent, men tar bare akære han og sier, to som er født og synd. Jamen, det var jo pura rakt, at han vet det er sagt for okkur ødelmennesker er videre født og synd, øysen tar, men det du tar alls ikke å suttja. Du ikke suttja sin egna synd, du blindløyget tar å være så større, at det sjå seg ikke at være blindar, men det var der. Og så stender det etter at han råk han ut, og uttøy ligger ved helt at det bøgnløyes hettar. Det var ikke bare til at han råk han ut ur synagogene akkurat uttøyløtene, men at han bandlust til han. Han ville ikke hava han, han kort han ut ur kan man säga ur jöta dömen och vill du inte löva något här akkurat som föräldrarna hade öttas fyra. Så hade jag ska läsa här versen som är efter av kapitlen från vers 35. Jag ska ta det bara i ögonen från vers 35 till 41. Sten så lös. Jesus fikk av frakta at han hadde rikjan ut, og da han hitte han, sier han ved han, «Tror du var sånn gods?» Han sverre, «Hvor er han, Herre, så er fei tro av han?» Jesus sier ved han, «Tu hever se han, til han som taler vid til». Da sier han, «Et trykve, Herre, og fattel nyer fyr i honom». Jesus sier, «Til dem er jeg kommet og hente heim, for at de som ikke suttja skulle få sjøen, og de som suttja skulle være blind. Nekre av farsierne som tja hon og vore hørte dette, og tar
Så då vi han, vi kanskje blinder vi. Jesus sværa i tøymon. Våre tid blinder, hadde tid ikke synd, men nu sier tid, vi suttja, tøy verur synd tikkara verande. Hesen enden av hesen kapitlen kunne vi sia bæge ljøsur og myrskur. Han underfotler, men samstundes han dæpor. Og her suttja vi bedre enn nekre ærastane, og i gosser i hesarsjøvene, monen og i middelen andalia sjøvn og andalian blindløyka. Bibelen viser grøtlige myndene av likamlige blindløyka, brukar myndene av likamlige blindløyka til andalian blindløyka. Begge i Gamla testamentet og Nya testamentet. Jeg kunne kanskje lukka nevnt onker av versen som standa dette her myrskur og ljøs og å være blindur. Isaiah sier det så i en vers til sammenhengen, Isaiah 4:38. Let komma fram hit blinda folk, som tau hever eio, hine deivo som tau hever øyro. Jeremia sier det så i kapitel 5 og vers 21. Høyr hetta til bytta folk, som ikke vid hever, tid og hever eio, men suttje ikkje, og øyro, men høyra ikkje. Og her viser profeten ahittar, som var vi Israels fölkje, og i øyla stora mån, at de så ikkje, tog de ikkje vilto suttja. De hadde eio, men de så ikkje. Ta vi lesa om den mannen som Saul ur Tarsus, som kom å øyda Paulus apostol. Så vidare vi tar fra apostlasøvne at han var en fortjent gods, han var nemlig en sånn som stod i møter, og møter evangelien, og han får av til Damaskus, vi leser om det 9. kapittel i apostlasøvne, av til Damaskus, hver han ville teka mennesker, altså tryggvande, og sette det i fengehus. Og her av vennen, så stekka Jesus og sier vi han, hvor forfyllt du med og vi kjenner kanskje til søvnene, jeg skal ikke komme sånn øyne inne på henne, men det som vi leser om til at han ble stekka over her, det var til at han ble blindur, og jeg tror ikke det Og så kommer med til han som heter Ananias, og taler vi han, og så fikk han sjøvnen aktor, og så ble han et lysende vittne for sin frelsere, altså Paulus. Og han får så ut av pratika evangeliet. Men i noen flere ferien, en trutja ferien, en apostlasøvna, så jeg vet at han vittnar, eller forteller, sier fra om hese hendingene som var hent honom, da han dagen at Damaskus vennen ble slige nyer av Jesus og ble frelstor. Og i kapittel 26 og i apostlasøvne, her en av de her som vittnesbordene, eller han fra krøyingen, Tja Paulus, her han forteller om dette her, hva det var hent vi noen. Her sier han også fra at Jesus sier vi han, at han kallar han affæra i middelen høytningene, som det stendur, og så skal jeg bare lese 8 vers, til vers 18 i Apostelsøvn 26, her han grøyer fra oss ned, og her han grøyer fra at Jesus sier vi han, at du skal færa, som det stendur i vers 18, at leta opp eiotorra, så det venter seg fra myskre til ljøs, og fra valde satans til god, fyrir at jeg kunne få fyrirgjøving, syndana, og lot mittlen torra og i halka og vid trunne av meg. Så vi sier at det blir øyelig ofta nytt, hette vi myskre og ljøse, og let oss alle tøyne hokse om det, og megin og vid, antal vid i myskre, eller vid i ljøse. Paulus, apostol som Lukas har nevnt, han skriver i flere brev, med til Anna Efesos brevet, og her sier han i øynene av kapittel 4 i Efesos brevet, vers 18, og han sier dette om høytningene, til å lese over sammen undan, så sier han dette, i vers 18, «Du tar blindeier, og i hoksan søyne, og gjør det løyve gods fremmander. Hetta stenst av vannkund løykanon, som tar livet og i, av tog at hjersta tørra forhera.» Jesus sjálfur, han kom flere for inne på det her, tog seg om ljøs og myrskor, aktor her i Johannes evangelium, som vi har vært inne på flere for.
till dømes det som vi leser om i Johannes evangelium kapitel 3 og vers 9, her Jesus sier her at hette dømeren, at ljøse kommet i heimen, det var han sjálfur, ljøse kommet i heimen, men menneskene elsker å myskre mer enn ljøse, til i versk tørra var ønd. Altså, Bibelen tåsar om blindleika som en mynd av andalion myskre og blindleika. Jeg kan ta også verset 3. Paulus sier såleis i 17. Korintbrevet, kapitel 4 og vers 4, her det sendes så tidlig på sammenhengen, her som godren til hesen heime hever blinda hoksaner hinna vantrykkvande, fyrir a ljause fra evangelien om dord Kristus hansara som myndgods, skal ikke skoina fyret heimon. Og i 4. Petersbrevet 2, kapitel 2, vers 9, sier Peter, vi teg som han skriver til, teg trykkvande som han skriver til, men tid jo utvalgt at, kongelige prestaskaper, høyle tjau, oknar folk, fyrir at de skulle kunngjøre dikter hansara, som kattleie til kun urmyrskernon, inn og i underfotla ljøs sutt. Lät oss kan man säga, och ljøsen är hesen her sannløkene som leser om og i skriften atter og atter i gamla og Nya testamentet hitje på hese søgnaste versene her hver vi kunne byta hese versene opp i 2 først her og ja, som dømer kan säga mynter om antalliga sjøen og antalliga blindløyka. Da kan hitje på hese her først til antalliga sjønene. Og her låser vi jo i vers 35, hette her om Jesus og en mannen. Jesus fikk frakta at tar hadde rydde han ut. Og tar han hitt i han, sier han ved han, trorst du av sånn gods? Trorst du av sånn gods? Jesus var ferdig bort fra, vi vet ikke akkurat hva han var, han har jo nekva gjerra, og har omsorgen for ølen nekva falskje, men han frakta det her. Og så kjøtt han fraktet det, så gjør det han nekka vidt det. Det viser også hjertale og omsorgen Jesus som han har 4 fortapton salen, eller tøymen som utrångt, kanskje vi kan si utrångt og skaun, og som han kanskje følte at hesen medveren vær. Og så leser vi dette her, at ta han hitt i han. Ta han hitt i han, sier han vi igjen. Og rundt vero hadde her året som stender før som her ikke åkken tar han hitt igjen, det kan også omsett at han løyde han opp, eller tar han hei funnet han. Det var god som for å løyde, og lette han gledest ui hesen, at alt byrjar ui gode. Det han som fer ut å løyde etter syndaren, og etter mennesken som han har omsorgen for. Det ikke vi som løyde, først omfæret, til han som løyder. Det sendes såleis i Lukas evangeliet kapitel 9 og vers 20 her. «Tog menneskesåneren kommen a løyta etter tog som fortapt og frelsa til ham.» Og han sier det også vi sånne lærersvenner og i tog talene som kommer langt ut i Johannes evangelium. Her stender i kapitel 15 og vers 16, skal jeg bare lese det verset. «Tid har vi ikke utvalgt med. Nei, jeg har utvalgt tikkun, og jeg har sett tikkun til det at tid skulle fære ut og bære avvekst, og avvekst og tykkere skal være vi, så færen kan gjøre tikkun alt som tid blir han, og med navn og munum. Men dette her, tid har vi ikke utvalgt med, jeg har utvalgt tikkun. Dette viser etter at Jesus, at verset kommer fra hånden. Jeg minnes at Abbe, han platt å si her at Jesus, han var alltid han fyrre, det sier han i omkrar tale som han helt. Men så sier hesen her medveren vi Jesus, ta Jesus sier vi han det her at spyr han på en løys, hent han her sporeningen, trorst du av sångods. Ta sverar hesen medveren, og i vers 36, han sverar, hver han, Herre,
så får tro av han. Mævren hei finnes jo en bøgnløyes, og vi kunne si en rettelig einfaldan spurning. Og vi kunne øysen spyrja til hans spurningen og i det. Trus du av sån gods? Kvært sværa tu? Gosse sværa tu? Hesen sværa såleis. Kvør han herre, så får tro av han. Og vi sier til at her en trygg færen at spretta i løyven til hesen mannen. Han til røyer at tryggva. Han vil vita hva han skal tryggva. Hjertet hans i ferd vi at åpna seg, så han omframt å få hentan her hesa likamlige sjånene, øysene kan få til antallige sjånene, som jo til som alt omværer. Vi sier ikke at han vår antallige avvirskaver. Og vi har her tan antallige sannløykan, at han som leter seg avvirska, ja, han verur avvirskaver, han verur drien til god. Ta vi leta hjertet opp for hon. Det var det som har hendt vi som mannen. Og ta sværa Jesus her og metallig underfotla, vi igjen vers 6:32. Jesus sier vi igjen, to hever, sier han, til han som taler vidt. Det så størst at det så løys vi Jesus. Hetta som hentan her, eller hetta her som hente akkurat hesa løtena en mynde av, øysene og det. I her. Det han som talar vidt det. Jeg bønt her. Og at jeg kjenner vi, at det her øysene nekka som har vært Arren og Johannes evangelium, og i 4. kapitlet Johannes, her leser vi om ta samversk og kvinnerna, som øysene heier faktisk den samme sporingen, og sier at ta i Messias kjemur, ta færre av trykk av han, og ta det Jesus færre henne i Johannes 4:26. Jesus færre i henne, ta jeg, han som taler vidt det, og vi sier ikke at så kjøtten har det til, så tror vi jo. Og så løs det øysene det, mennesker de løyta alle mulige stedene etter frie, og kanskje øysene etter frelse, men hon bare å finne øyne stedene, og det til Jesus, og Jesus bønt her. Han bønt her som to erst, og han ønsker å teke og imøte det her just så løs som to erst. Ta vi gjøre det som hesemævren gjør det, og til det som stender i vers 8:32, ta sier han, trykve Herre, og fall nyer fire honom. Han gjøttar Jesus som sin frelsere, ekvelig einfalt, 3 år, trykve Herre, og fylkjan av døy hentan, at han fer at tilbya Jesus. Hetta var kommet omanfra. Og vi sier til øysen til dømes, hvis vi tok så om lærersvennerne. Jesus spurte der, hva sier folk med vera, og så framveis, og så sier han, hva sier tid med vera, og tar det Peter som sier det her, vi to sånne gods, sier vi igjen, og så det at Jesus sier vi Peter, i Matteus 16:16, ta sværa Jesus honom, sælur tu Simon, sonur Jonas, du holdt og blå hever ikke åpenbæret til dette, men fægermoen som i himmelen. Og det just det som må hente vi øynene kvarjen syndere, til åkken øtlån, at det må være en troarspurninger, en åpenbæring som kommer omanfra, om vi vil trykke av Jesus eller ikke. Her som jeg vil det, han var glad for at han kunne si henne dagen, trykve. Og så det dette som han gjør, som en helt naturlig fylkja av tog at han tror av Jesus, og til at han faller ned i fyren og tilber han. Vi kanskje også kunne spørre, hvordan vet vi om vi tryggvande eller ikke? Jo, det vet vi utfra om vi gledast iver etter å kunne tilbe og prysa Herren og fyre til han som han gjør det fyre okken.
Men så kommer vi til, vi tar hukt på den antallige sjånene, det som har hendt vi som mannen, vi er trykva, men kapitlen ender derpå, kunne vi si, vi til at han ender vi farsierne, og som en mynd av sånn antallige blindløygene, og vi kan kanskje kunne si sånn herre blindløygene som tar vi i. Men Jesus, han sier, og han lykkes som ender, jeg vil kunne si at tjekje, eller samtalene, eller talene som han har hildt det, at når hans mer var blivet grøtter, og til sendes hålles vers 93, Jesus sier, til dem jeg kommet i hendeheim, for at de som ikke suttja skulle få sjøen, og de som suttja skulle være blind. Vi vet at her sier Jesus til dem kommet i hendeheim, og det kanskje kan tidjas av sin løye, til vi vet at samstundet sier Jesus, vi kunne tenke til dømes, eller han sier da en tverfer, han sier i Johannes evangelium kapitel 3, og vers 16, sier han, ikke sendte god sånn i heimen, for at han skal døme heimen, men for at heimeren skal være frelstor vid honom. Og så sier han eisne i Johannes evangelium kapitel 12, og vers 24, og her stendur, så løs, om anker høyre årmøyne og legger seg til ikke hjerte, han dømer ikke tog ikke kommet å døme heimen, men å frelse heimen. Det kanskje kan tidjas som en målsagt, men det det ikke. Det her ikke en dommer som Jesus fettler i hos menneskene, men det en konstatering, en stedfesting av støvene som han ikke øynene hver menneske. Han dømer ikke, men de dømer seg selv, vi ikke takke måte til bjerging, han bøyer tøymon. Jeg halte vi kunne si at et av de versene som grøyer fra oss ned, det er versen som bøynt at han har Johannes 3,16 som jeg nevnte Johan, altså det 18. verset, her jeg sier, «Tann og tror og han, verer ikke dømtor. Tann og ikke tror, langt dømtor. Tog han har ikke tro av navn øynbarna sånne gods.» Og i tog ligger det her, som vi kan si, en skjolddommer. Man dømer seg sjølvan, vi ikke attacka og møter bjergjengene. Så jeg sier da, vi øtlån, øysene og i daglige livet, hvis at mennesker ikke vil tekke mot bjergjeng, så dømer det seg selv til at ikke å få at det bjergjengene som det annars kunne finne. Og det det som Jesus tåser om her, og det det som Bibelen så grøtt viser oss av. Jesus ikke kommet for å døme, han kommet for å frelse mennesker, tøymen som vil tekke mot honom. Men vi sier at å sjå og være fullkomlige blinder. Og nyrsjåen av oss her antallige blindløyke. Han hever altså dem vissar. Det nyrsjåen av vers 23, vers 4. Nekre av farsieren som tjå hånd og vore og hørte og hette, og tar skjøtte vi han, videre kanskje blinder vi. Tar vore og fariserer. Tar var godfrøyngene ta døven. Tar kjent og gamla testamentet. Tar som tar sjølver hildo, visste alt. Og tar visste tar og røynd og vero, anke, tar vreka av Kristus som Messias, som god komnan og i holde. Tar levde tar framveges og i fullkomnon andalien myskre. Tar sjå ikke sina synd, tog tar antallige blinder, og tar så spyrje hettar, eller sige hettar, videre kanskje blinder vi, ta svære Jesus, og i det sørste versen om såleis, og på hans borningen. Jesus svære i tøymon, var det blinder, hadde det ikke synd, men nå sier tid, vi suttja, tog ver og synd tikkara verande. Det kan kanskje tidsa seg synder og grøyt hva Jesus mener vi, da han sier, «Vår tid blinder, hadde det ikke synd». Men da Jesus sier det, og hentet hatt, kunne vi sier det så løs, at han kanskje har sagt det på hentet måte, han grøyt han bedre fra det, hadde tid vidkjenge, hadde gjøtta og votta, at det blinder og syndier, og at tikkun tørvar
en frälsare som kan taka syntikkara bostor og at syntikkara kan være fyrirgiven og at de kunne være frelstir, så hadde de blivit frelstir, så hadde de også kunna finne til antall i sjøna. Men nå sier de at de suttja og hava ikke tørv av nøkron, tid av Moses, tid av lovene og profeterna, tid suttja, tog veru syntekra verande, sier han. Tid suttja, og ta mener han vi heter, eller ta tørsida vid suttja, at tar høtt å bæra vitanina, tar høtt å bæra vitanina ui høylanon, tar høtt å lise, og tar dot alt åttan et, og tar tro av god, men tar vil du ikke tryggva av Jesus som Messias, som frelsar av hamsen, som var kommende nyer, og tog det at ta veru såløy som Jesus endar, eller som hesen kapitlen endar vi, og Jesus sier, tog verur syntikkara verande. Og mettelig alvarsamt, men såleis det, ta jeg synt okkar verande, ta mest det til, at vi underdøme, men så kjøtt som vil komme til krossen, til Jesus, og få okkara synt fyrirgivna, så gjør han det, han teker synt okkara, så vil synt okkara ikke verande. Det merker ikke at vi vil synta fri, men han vil tidsi synt sånn av okkon vi til at vi tar tidsi med honom, som okkara personliga frelsere. Vi skulle be sammen. Gå feir, vi takkar deg for årtøyt. Takk for det som vi da lyser om den her blinda mannen som fikk sjønsøyna, og takk for terminter som vi sutja ut fra åretøynen samband vi blindløyka og sjøen, samband vi myrskur og ljøs. Takk for at du ljøshamsen, som du sier, atter feir, og at du bjøver menneskjon til tøyen. Jeg takkar for det feir sjølver, og vi legger okken tøyner hentur og byd om å sikna kvann einstakan som hever lusta, sikna til land og folk, legger ødel tøyner hentur og takka til her for alt. I Jesu navn. Amen. Så ferdig etter i det at Sintja en sang, som nok så vel kjent, og han vil sunnkjen nok så ofte til sin her sangren. Og i orsdager hans kom jeg med en døgg av råsen en honkur. Skal røyna Sintja tansangen. Oi orsdager hans kom med en døgg av råsen en honkur. Munnen øyran kjemur røtans her, Guds sonur kjammer gongur. Kjammer gongur han, vi med talar han, og her vinsøyn kattlar han med, og ta kvult ui ta fedler hjärsta tja honom bäst finne han talar og rødt han ser skjøtt Onnor ljøv tidjas fatak følna Rødas glede ber som og hjärsta fer Og aldri bort kan kølna Tjammer gongur han Vi med talar han Og her vinsøyn kattlar han med
Og ta kvuld ui ta fettlor hjärsta tja honom bäst finne vi honom här dvölja vil så natten av mig skall falla men han bior med färra fyre se tej vill stå heim kalla Tjammer gongur han vi med talar han och här vin så in kallar han med och ta kvult ui ta fettlor hjärsta tja honom bäst finne